Det ser ut som han er på vei mot den uendelige skogen. Vi må stoppe han. Ops. Jeg vet akkurat hva jeg skal si for å muntre ham opp. Bingo Bango! Selveste Bingo Bango! Det er deg! Vi digger musikken din! Hva? Jeg er en elendig DJ. Ok, det der hjalp ikke stort. Jeg heter Sanne, og her er Bartepuss. Vi kom for å hente deg til den superdupere dansefesten. Jeg kan ikke spille der. Jeg beklager. Hjelpes! Her må virkelig noe gjøres. Vi får bruke det første ønsket. Vips opp, hei! Jeg velger deg! Våkn opp, Bingle! Ønsket blir oppfylt! Ok, Bingle. Kan du ta en liten kile-kile og få Bingo Bango til å smile? Det virker ikke. Vi prøver igjen. Kil litt hardere, Vingle. Jeg vrikker og vrir meg og flirer. Det gjør jeg. Vrikkekonkurranse. Vrikke. Jeg vrikker og jeg vrikker og jeg fniser og jeg ler. Oi, det er ditt du lagde en kjempemorsom lyd. Mjau, la meg prøve. Ja, kul lyd. Ba-bum-bum-bum. Der fikk jeg en idé. Bingo Bango liker musikalske lyder. Hvis vi lager fler, kanskje det får han i godt humør. Selv om jeg ikke ville det. Du er god. Takk. Du også, Vingle.